Jeg bare kommer meg liksom aldri bort fra at Markus synes jeg ser som fisker. Det er style, det er ikke noe, jeg er ikke noe fisker. Var det kult? Ok, jeg vet hvorfor dere er her, og det er på grunn av tittelen. I get it. Jeg snakker om det et eller annet sted i denne videoen her, men jeg kommer ikke til å si hvor, sånn at dere er nødt til å se hele videoen. Ok, men jeg lover ikke å gjøre den lang. Men yes, hallo, og hjertelig velkommen tilbake til en juicy Q&A. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg fortsetter med juicy Q&A, fordi jeg har jo egentlig sluttet å være juicy. Jeg har fått meg kjæreste, og da har ting blitt privat, og sånn er det bare. Men jeg skal prøve. Jeg skal prøve å være litt juicy. Men dere har i hvert fall stilt meg i fleng med spørsmål, så jeg tenker at vi ruller i gang! Skammer du deg noen gang for at du føler deg ensom og alene selv om du har folk rundt deg? Nei, hvorfor skal man skamme seg over det? Jeg har mange rundt meg, men allikevel føler jeg meg ensom. Men det er inni hodet på en måte, og det er absolutt ingenting jeg skammer meg for, og det er ingenting noen burde skamme seg for egentlig. Og tro meg, 90% av skolen din kan føle seg ensomme. Vil du ha barn? Som jeg har sagt flere ganger, så skal man være veldig forsiktig med å spørre folk om de vil ha barn. For det første så vet jeg ikke om jeg kan få barn. Ja, jeg vil ha barn, sånn at for meg så er ikke det et problem å få det spørsmålet. Det er derfor jeg også svarer på det i videoene mine, men jeg vil også ta det opp at vær forsiktig med å spørre folk om de vil ha barn, fordi plutselig så er det noen som har testet at de ikke kan få barn. Hva er den nyeste tingen du har funnet ut om deg selv? Oi, som dere vet så har jeg jo endelig fått ADHD-medisiner nå, og derfor så har jeg også gått til en slags utredning imens vi ventet på papirer, og ADHD har vært veldig monitor for meg det siste halvåret, så jeg har googlet mye, jeg har tatt kurs, jeg skal ta videre kurs. Jeg har begynt å følge flere ADHD-coacher på TikTok og på Instagram, og jeg følger med på livestreams. Og jeg har lært veldig mye nytt om ADHD, som jeg ikke visste var ADHD. For eksempel det her. As you can tell, we clearly have poor time management skills. You ask us for something to get done. We say we're going to do it in 10 minutes. The whole day passes, and now the thing that you've asked to get done is not done. This can be very infuriating, and it's very infuriating for us as well. So, let me explain why this happens to us. ADHD, your brains don't see time the way that neurotypicals do. It's because our left prefrontal cortex is hindered by ADHD. So, we see time as the now time or not this time. An example of this could be asking us to take out the garbage in 10 minutes. And for us, how we see our brains see that is it's not time to take out the garbage now. Og for meg så har jo det alltid vært sånn at hvis jeg har fått en beskjed om å gjøre noe med en halvtime, så som regel gjør jeg det nesten med en gang, eller så glemmer jeg det. Og jeg vet jo at glemsomhet er også en vanlig ting med ADHD, det har jeg på en måte alltid visst. Men at dette med tid, og det er derfor veldig mange med ADHD kommer for sent til ting, eller alt for tidlig. Så det er noe nytt jeg har lært om meg selv. Hva føler du kan gi deg den gi litt mer faen i hva andre tenker-viben? Hva får deg til å være mer deg selv? Dette er noe jeg har lært meg nettopp fordi er den alderen jeg er i. På ungdomsskolen og på videregående, så var det veldig vanskelig år for meg. Jeg følte at jeg måtte, ikke bare prestere på skolen, men jeg følte at jeg måtte også få vennene mine til å synes at jeg var kul, eller at jeg var bra nok. Jeg ble alltid sett ned på, fordi jeg pratet så mye, og jeg bare tullet, og alle meningen jeg hadde, det betydde liksom ikke noe, for det kom fra meg, og jeg bare var liksom fjern, og ikke sant, skjønne venner. Sånn at det jeg har lært meg er at veldig mange mennesker i mitt liv har vært midlertidig. Så jeg skulle ønske at på den tiden av mitt liv, at jeg ga mer faen i disse som påvirket meg negativt. Fordi om 2 år, når jeg var ferdig på den skolen, så kom jeg aldri mer til å se disse menneskene igjen. Og det er det jeg prøver å tenke nå, at hvis jeg går ute i sentrum og vlogger, det går alt imot i hva jeg står for med dette med å få oppmerksomheten. Jeg synes det er skikkelig ekkelt. Men så tenker jeg, disse menneskene ser meg og tenker sånn, noen kan til og med si de har ikke gjort det, men i verste fall kan noen si, hva faen er det du driver, du er rar. Og så går jeg, og så har den personen som så meg tenkt, og sagt til sine venner, jeg sa en random jente der og filmet seg selv. Det er det verste som kan skje, og jeg ser aldri den personen igjen. Sånn at jeg får content, og noen andre får noe å snakke om i 1 minutt til en annen person. I verste fall. Jeg så noen som tok bildet utenfor Oslo Met, som var ferdig på skolen og graduation. Og hun stod sånn og hoppet, og jeg syntes det så dumt ut, men på bildet ser det dritbra ut. Jeg og hun ser aldri hverandre igjen. Hun har et bra bilde, jeg hadde noe å le av i 10 sekunder.
Det har lært meg å gi litt mer faen. Ikke prøv å imponere mennesker du ikke snakker med. Bruk energien din heller på deg selv og på de som er interessert i at du skal ha et bra liv. Det dyrker deg. Du er født alene, og du skal dø alene. Tenk på deg selv. Hvorfor slutta du på p-piller? Jeg driver og lager en egen video på det her. Jeg har fått mange spørsmål på det med tanke på at jeg har ytret meg på Instagram om det. Så jeg forstår det, men den videoen kommer om en ukes tid, så da får dere vite hvorfor jeg sluttet på p-piller, og hvordan jeg føler meg etter at jeg sluttet på p-piller, hvor lang tid det har gått, hva slags symptomer er borte, er jeg like deprimert, føler jeg mer angst, ikke sant? Har du gjort noe med kroppen min, alt det der, får dere vite i en video som kommer snart. Har du noen gang blødd igjennom foran familien din? Nei, det har jeg ikke. Men med tanke på at jeg sluttet på p-piller, så fikk jeg jo mensen igjen. Og det er lenge siden jeg har hatt mensen, men jeg vet jo når jeg får mensen, det kjenner man som regel på kroppen sin. Men før så blødde jeg veldig mye mindre, og det gjør jeg ikke nå. Det er fremdeles, jeg har bare mensen i sånn 3-4 dager, jeg er veldig heldig der. Jeg har aldri hatt en periode hvor jeg blødde i 8 dager. Men jeg undervurderte hvor mye blod som kan komme. Så det var en dag hvor jeg gikk med tights. Ja, på jobb. Okay. Ante, fred og ingen fare, dro hjem fra jobb og tenkte, å herregud, jeg har ikke byttet OB en eneste dag på jobben. Shit, kom hjem, skulle sette meg på do, oi, der var det masse blod i trusa, oi, der var det masse blod i tightsen, snur tightsen, oi, den er helt rød, det var en, ja, kjempestor blåflekk. Og jeg bare, men i alle dager, og så prøvde jeg liksom å stå i speil og se om man kunne se det, nei, det kunne man ikke, men du går jo ikke bare sånn her hele tiden. Jeg sitter jo på jobb, og vi satt jo mye ute, og jeg satt liksom sånn her, og foreldre, ikke sant, var jo på slutten av dagen. Å, fy faen. Så det er jo sikkert noen som hadde sett meg da, og så synes de det er flaut å si fra, så satt jeg nå der da, med blod på tisen. Ja, det var den kleineste hendelsen med din nåværende kjæreste. Det også er en mensenhistorie, og det var, jeg vet ikke om det var andre eller tredje gangen jeg sov hos han, så mensa jeg i senga hans. Sånn at jeg var jo ikke så veldig trygg på han, og husker at jeg fikk skikkelig panikk når jeg våkna da, liksom dagen etterpå, og bare, oi, der ble det masse blod. Og kjæresten min, han bytter på senga veldig ofte, så jeg tenkte sånn, faen, det har kommet han til å finne ut av innen kort, liksom. Hva faen gjør jeg? Men jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, og det var under korona, sånn at han dro jo ikke på jobb, han hadde hjemmekontor, så jeg kunne jo ikke bare vaske senget til, liksom. Da merket han jo det. Sånn at jeg valgte å gjemme det i 2-3 dager, ved å liksom alltid re opp senga, og synes det var rart at jeg plutselig ble så flink til det. Liksom. Og så var det en dag vi bare skulle neppe midt på dagen, et eller annet sånn. Og så sier han sånn, oi Nelly, jeg tror du kanskje har fått litt mensen i senga. Og jeg bare, åja, åja, se der, åja, det var litt mye. Ja, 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 og jeg prøvde å leke cool, ikke sant? Ja, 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 sånn er det noen ganger. Å, herregud, det ble så flau. Men han er voksen person som er, ja, ja, men vi bare bytter på den, liksom. Det er ikke noe stress. Og så var det glemt. Men jeg vet jo, jeg var jo rød i trynet. Hva bruker du til å shave nedentil? Hvis du gjør det, kan du vise hva du bruker? Det eneste jeg bruker er helt vanlige høvler. Sånne skeletthøvler med masse såpe og gjerne så mange blad som mulig, fordi at det er dem litt mer skånsom. Jeg er en person som kan få nupper, sånn at det kan klø veldig liksom de første dagene, og så går det over for meg. Hadde det vært et mye større problem, så hadde jeg funnet noe som var litt mer skånsomt. Men jeg er ikke så flink, jeg har ikke testet så mye innenfor den shaving-verdenen, så jeg har dessverre ingenting jeg kan liksom komme med tips om, men hvis det er noen som har det, så gjerne skriv det i kommentarfeltet. Når det var ditt første ligg, det var i mitt aller første forhold, da var jeg nesten 16. Vi hadde vært kjærester i et år før vi hadde sex for første gang, og veldig glad for at jeg ventet med det. Hva er det mest ræva rådet du noen gang har fått? Det må jo være når jeg har hatt angst eller noe, og noen har bare sagt, ja, men bare bit henne sammen. Hadde jeg bare kunnet gjort det, så hadde jeg ikke slitt med angst. Jeg skjønner jo hva en person mener når de sier det, at liksom, man kan jo ikke bare ligge i senga og bare godta at livet er sånn, og man, ja, det er ikke noe å gjøre med det. Jeg skjønner jo at man skal utfordre seg, men at noen på en måte sier det så livløst, bare byt henne sammen, da får du det til. Det er ikke lett, liksom, da. Hvor liker du best å bli berørt? Hvis dere tenker, eller hvis du tenker seksuelt, så er jeg veldig glad i kyssing på øreflippen og på halsen. Og pusting gjør jeg, synes jeg er veldig, veldig nice. Topp 10 bestevenner. Jeg har ikke engang 10 venner. Hvor og når fikk du mensen for første gang? Det fikk jeg i 10. klasse. Vi var på sånn inspeksjon, på linjene vi hadde valgt på videregående. Og så midt under en undervisning der, eller sånn, dette er kjøkkenet, sånn funker det, så fikk jeg mensen. Eller jeg fikk sånn veldig vondt i magen, sånn murrende følelse. Satt meg på do og bare, oi,
her er det mensen. Ups, hva gjør jeg nå? Tror du på ånder? Paranormale? Ja, jeg gjør det. Og det er fordi jeg har opplevd et par ting. Og mamma har opplevd et par ting som hun har fortalt meg fra da jeg var liten. Ikke noe farlig. Seneste gangen jeg hørte noe om det var da Mathilde flyttet inn hit. Hun fikk med seg kusina si. Som etter at Mathilde hadde flyttet inn hit, så dro hun ut igjen og sov med henne, tror jeg, den første natten eller noe, husker ikke. Og så sier Mathilde når hun kommer tilbake at hun hadde sett en mann her. Og jeg bare, og så sier jeg, ok, ja, han er høy og tynn, og går ofte i gangene her. Og så hadde hun sagt sånn, hvem er det som bor på det innerste rommet? Og jeg bare, herregud, det er jo meg, det er jo meg! Ja, han står veldig ofte og ser ut. Han har en følelse til det rommet her. Ser veldig ofte ut gjennom vinduet. Så jeg tror det er farfar. Farfar er høy og tynn, og han har en connection til dette rommet, som er mitt rom. Og jeg husker, og er så redd for at dere ikke tror meg, men da jeg flyttet fra Camilla for noen år siden, så var det rett etter at han døde. Jeg var så knust, og så satt jeg på senga, og så holdt jeg i den begravelsesbrosjyren med bildet av han på. Og så sier jeg, liksom snakke litt til farfar på en måte, sånn at jeg savnet han, og så sa jeg sånn, og så tenkte jeg sånn, jeg skal bare prøve meg, for gøy. Og så sier jeg sånn, farfar, hvis du er her, blink med noe lys. Og så skjer liksom ingenting, og så tenker jeg sånn, ja. Og så reiser jeg meg opp, og så blinker det en spot. Jeg får frysninger nå, og jeg fikk frysninger da, og jeg bare, å herregud. Men jeg har ikke merket han her. Farfar, hvis du er her. Nå ser jeg på lysene bak meg om det skjer noe. Hvordan visste du at du har ADHD? Jeg var bare ung, og så var det alle andre rundt meg som så det. Og så testet de meg, og så bare, ja. Det var ikke noe sjokk, liksom. Og så har jeg fått i ettertid melding fra et familiemedlem som hadde lest boka mi da, og sagt sånn at det er så rart at det ikke ble tatt opp tidligere. For jeg fikk det jo i, når var det jeg fikk da? 7. klasse eller noe sånt. Men allerede som liksom 6-åring, ADHD er jo noe du er født med, sånn at du har det jo hele livet på en måte. Men når jeg var liten, jeg var sånn 6 år eller sånn, så sa hun familiemedlemmer sånn, det var så rart at det var så få som så den uroen din i kroppen. Mamma og pappa hadde jo sett det hele tiden, men jeg vet ikke hvorfor hun sa det her, men det var et familiemedlemmer jeg ikke så ofte da. For at når jeg stod og spiste, så stod jeg altså sånn her og ristet med hånda. Ja. Hva er det jævligste du har opplevd? Dette er jo noe som står i boka mi, men en av de dagene som jeg husker som har vært mest forferdelig, var dagen jeg innså at jeg ikke ville flytte i fosterhjemmet likevel, og jeg og mamma satt nede på hennes rom, og hvorfor vi satt der, det vet jeg ikke, men jeg satt i en sånn grønn stol, husker jeg, husker det så godt, hun satt på senga, og jeg sier, mamma, jeg vil ikke flytte likevel, for dette ble så ekte for meg, men at hun sier at det er nok det som er det beste for oss begge, og det å være en forelder og si det til sitt eget barn, at jeg tror nok det er det beste for oss, at du flytter til en annen familie, er sånn, hvor sterk er ikke mammaen min, liksom. Men det var sånn kjempeanger inni meg, fordi det var jeg som hadde fått spørsmål om jeg ville flytte, og jeg hadde sagt ja, og så følte jeg meg skikkelig skyldig. Men jeg er veldig glad for det ettertid, at jeg gjorde det, selv om det er vondt å si det, for jeg elsker jo mammaen min på en måte, men det var et viktig valg som jeg tok der, som 14-åring, eller 13 var jeg kanskje når jeg bestemte meg for det. Største frykt, det er at noen av mine venner dør før meg. Jeg vil være den første som dør. Jeg tror ikke jeg hadde klart å takle død i vennekretsen min. Hvor føler du deg mest hjemme? Dette er et veldig sårt spørsmål for meg, fordi jeg føler meg ikke hjemme noen plass. Og det er trist å tenke på. Men jeg gjør ikke det. Men jeg håper at den følelsen kommer når jeg og kjæresten min etter hvert kjøper hus. Men jeg er liksom, jeg sliter veldig med å føle den følelsen. Har du drevet med selvskading, hva da? Og da kommer en liten trigger warning, så dere kan hoppe hit, så er jeg ferdig å snakke om det. For de som er nysgjerrige på det, jeg lurer på om jeg har snakket om det på kanalen før, men jeg har drevet med litt forskjellige ting før jeg på en måte skadet kroppen min fysisk. Så hvor gammel kan jeg ha vært? 12-13 års alderen, så beit jeg. Jeg beit meg selv. Ja, det er jo fysisk det da. Jeg beit meg selv, og jeg slo bøker i hodet mitt, og jeg beit meg her. Og når jeg ble litt eldre, i 18-19 års alderen, så brant jeg meg selv med lighter. Sånn at huden min ble veldig sår. Og så tok jeg en pinne og bare skrapet. Det var dritvondt, men det var også, altså, ja, for de som dessverre har opplevd det før, vet dere jo hva slags følelse det gir en. Det er noe jeg angrer veldig på. Jeg har klart å tatovere over det cirka. Nå er det lenge siden jeg har sett etter det. Ja, man ser litt, men det, ja,
Det gikk ikke så dypt ned, for jeg var veldig redd for smerte også, på en måte. Har du tenkt en gang i livet at du kan være gay eller en annen seksualitet? Ja, det her har jeg tenkt masse på, og jeg er fremdeles ikke 100% sikker på om jeg er heterofil, jeg vet ikke. Selv om det på en måte popper inn i hodet mitt, så har jeg ikke en sånn, jeg må finne det ut. Det er ikke, jeg er lykkelig med en gutt, og det er ikke noe stress på det der helt, at jeg har ingen urge inni meg til å prøve å finne det ut heller, sånn, nei. Men jeg har vært inn på tanken flere ganger om at jeg kan være bi, men jeg er usikker. Planer om å flytte sammen med han gutten, altså kjæresten min. Vi har ikke lagd noen planer på det enda. Vi har ikke snakket så veldig mye om det, annet enn at jeg ikke er klar for det. Jeg har lyst til å ta ting litt slow, fordi jeg har bodd med kjærester før, og det har gått til helvete. Så jeg er livredd for at du skal gjøre det igjen, og jeg er en person som trives veldig godt alene. Jeg er en introvert, eller introvert-ekstrovert, jeg vet ikke. Så jeg liker å ha et sted å rømme til når jeg har lyst til å være alene. Så nei, vi har ikke lagt noen planer på det enda, men som dere ser i titelen, så skal jeg flytte. Herregud, da jeg flyttet hit for 2 år siden, så var det sånn, herregud, du flytter annethvert år jo! Ja! Det gjør jeg, og det er fordi at jeg liker å bevege på meg, jeg liker å ha nye omstendigheter, jeg liker å ha forandring, og det er det som driver meg i livet. Jeg søker den spenningen hele tiden, og blir fort veldig urolig på steder. Jeg har vært der for lenge. Markus? Ja? Kom hit litt. Jeg filmer video. Ja, skal jeg hjelpe deg nå? Neida, jeg bare forteller at vi skal flytte fra hverandre. Endelig. Og det er veldig trist. Ja, det er det. Vi har bodd sammen i 4 år. Tenk det, det er ikke mange som klarer det. Nei, det er ikke det. Og hvem skulle tro at vi var de som klarte det? Ja, det... Vi kan irritere hverandre, men vi har et veldig godt vennskap, så vi har fått det til å funke veldig bra. Ja. Og det er ikke mange venner som klarer å bo sammen i fucking 4 år. Det er ikke det, altså. Det er venner man bor sammen med i 3 måneder som går til helvete etter bare de 3 månedene. Ja, og jeg har jo bodd med flere venner, og det er deg det har gått best med. Det blir veldig rart, men vi har 2 måneder igjen. Mm. Vi skulle jo egentlig flytte nå, cirka, 1. juli. Men så utsatte vi det litt, for det var veldig vanskelig å finne leiligheter. Og det er egentlig veldig greit, fordi da får vi på en måte nyte sommeren nå før vi flytter fra hverandre. Ja. Så slipper vi å stresse med det nå. Det er veldig sant. Ja. Ja, men det var det. Da kan det gå. Ja. Fordi det som var greia var jo at jeg først har gått og tenkt lenge på at jeg hadde lyst til å flytte for meg selv. Fordi at, jeg vet ikke, man bare har lyst noen ganger. Sånn at jeg kvia meg litt til å si det. Og så husker jeg at jeg tok det opp med Markus og Mathilde, og så sa jeg at jeg har tenkt litt på å flytte. Og Mathilde hadde også tenkt litt på å flytte. Og så sa jeg at jeg har veldig lyst til å bo liksom på Løkka Torshov-området, fordi nå bor jeg på Majorstua, sånn at jeg har liksom alltid bodd i det området her, sånn Majorstua, Ullevål, Sandtanshaugen, Bislett. Jeg liksom alltid bodd på den siden av byen, mens nå vil jeg litt mer på den andre siden av byen. Også fordi kjæresten min bor på den siden av byen, sånn at jeg hadde liksom veldig lyst til det. Og så når jeg liksom snakket med Mathilde og sånt om det, så sa hun at hun også hadde lyst til å flytte til det området. Og så begynte vi å tulle litt sånn, ja, skulle vi bare flytte sammen, eller? Fordi da, når jeg fortalte at jeg ville flytte ut, så ville Markus bo alene. Så vi liksom tullet litt med det da, sånn at det er jeg og Mathilde som skal flytte sammen da, til det området, 1. september. Vi håper det blir 1. september, i hvert fall. Som sagt, så skulle vi egentlig flytte, men så har vi slitt veldig med å få tak i leiligheter. Og vi fikk en veldig fin leilighet, men så var soverommene litt for små, så nå har vi tid til å være litt mer kresen. Så vi fikk lov av de vi leier av å bo her i et par måneder til. Så hvis det fremdeles er vanskelig i starten av september, kanskje vi flytter 1. oktober, jeg vet ikke. Men planen er i hvert fall å flytte snart. Så yes! Det var det. Det var en lang Q&A, men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere har noen flere spørsmål, bare skriv de i kommentarfeltet, så kan jeg ta med de i neste Q&A-video. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og hvis dere lurer på hvor genseren min er fra, så er det fra forrige Junkyard-video. Med koden NELLY20 så får du 20% rabatt på den genseren her. Og alle fullprisvarer, tenkte jeg bare skulle slenge det inn der. Men vi snakkes i neste video. Hei da!